Hallo alle sammen, jeg tenkte å høre en liten sånn hva jeg gjør om kvelden. Ja, det første jeg gjør er da å sette på det. Jeg har forresten ikke alt her. Så ja. Shit. Det har brukt så lang tid. Hvis jeg gjorde det. Ja. Det første jeg gjør, så tar jeg sånn spinner der for at håret ikke skal ligge i veien. Og det jeg først gjør, er å ta inn her i ekobalanse body lotion. Den er veldig bløt. Ja, og da tar jeg oppå for bryna. Og da, ja, jeg gjør det først. Sånn. Jeg vasker ansiktet, så jeg slapper gjøre det. Og så skal jeg bare vaske hånden for å få noe på den. Ikke på det. Så den skrubber av. Og vinter vekk. Da får jeg bare tørke. Litt kort. Ja. Så tar jeg alltid fordi mine lepper. Bruker den her stokk. Det er noe 2 hakk lysere av den her da. Den er helt rød, og så hakket mørkere enn det lyseste, og hakket lysere enn det mørkeste. Hvis dere skjønner hva det er. Så tar jeg alltid en håndkrem. Fra The Body Lotion. Ja. You all love me. You all love me. Så må jeg bare ta bryna. Den tar jeg alltid. Det er bare for å formerke meg hvor jeg skal legge. Hvor jeg skal legge ordentlig bryna. Og liker alltid turkisene da.
den svarte for den er så fin å ha imellom, liksom. Å ha imellom brynene. Så sånn ser da brynene mine ut. Hvis dere ser. Ja. Og jeg er ikke ferdig. Så håret ut fra hester. Det er hesthav. Ja. Og deler den i to. Ikke deler. Så er det midtskille. Det blir litt stygt for meg nå, men ja, midtskille bare for at det skal bli likt, liksom. Sånn. Ok, dere er ikke vant til å se med midtskille, så det vil se litt sånn rart ut. Ja, sånn her blir det midtskilla. Bare litt på andre siden. Sånn. Ja, og så bare tar jeg håret her. Så tar jeg og fletter innflettingsflette. Innflettingsflette. Det er ikke verdens fineste flette, men jeg bare fletter håret fordi jeg føler for det. Og jeg tror faktisk jeg skal begynne å gå med midtskille på skolen. Så nei, jeg skal gjøre sånn her med fletter. Sånn. Den. Nei. Inntil. Og hvis dere vil vite mer informasjon fra Engelskstunden, så er det bare å spørre. Ja. Så det var egentlig alt jeg gjør om Caroline. Jeg har ikke så stor rutine, men ja, resten kan du få sånn oppdateringsrutine, så ha det!